Drar fri, drar seg forbi to-tre mann der, hjemmelaget nummer 30 med seg Kvikstad da. Havner den midt i grøten inn foran Husbjørn, får plukket den til slutt Trøen. Får tatt ned den og Torbjørn Trøen. Avslutningen går ganske sånn nøyaktig 5 meter utenfor den venstre stolpen til Sander. Med Oliver Holm. Han har tenkt Broholm, i stedet så ble det til Gaustad. Avslutningen går like utenfor den. Strålende krosser det. Mot Kvikstad, holdt det da, får foten på han, men han får aldri trykt den ned der. Da, villig med offensivt i dag, Lasse Kvikstad. Innlegget mot Arnstad, blir en kjempesjanse det, men Brenner den, legger den en meter over. Roholm nå, og i avslutningen da, 25 meter cirka, må gi en rettur der, Husby. Laga siden. Får vi se da, om det holder å stille et sterkt lag, eller om de skal se. Thomas den her nå da, avslutningen fra Ølstøren. Gunnar Øyen, Martin Bærdal. Gjør han det der strålende da. Avslutningen fra Holden går rett på Husby den her. Rett ut av Pedersen. Pereira nå da på hel volley. Triller et par meter utenfor den fra alle mann langt inn på egen halvdel minus Issa. Avslutningen fra Gaustad nå. Går noen meter over den. Påvis det. Ja da, det blir en avslutning, og det er faktisk Martin Nilsen det som er... Kvikstad som prøver seg nå. Avslutningen fra Broholm nå, da snikker seg inn ved stolpen til Adrian Husby da, men han får redd. Hjørnesparket nå på lengste. Kvikstad får panna på han. Litt fram og tilbake, så er det Bakke Gaustad som avslutter resten på 16 meter da. Prøver i avslutningen, så blir det Husby til slutt som får plukket opp den jo. Seid nå da, drar seg rundt inn i 16 meter, litt skrått der. Seid, man er på jobb denne gangen, og lenger den ut mot Oliver Holden. Der er nullen sprukket, vet du, og det er Magnus Holm. Skjørte litt av det. Brenner du sjanser, så Trøen da. Ja, halvfarlig blir det i hvert fall. Heddingen fra ut til Morgan Arnstad. Kvikstad da. Får ikke noe ordentlig treff på den høyrebacken. Den avslutter rett på Husby da, så blir det en rettur da. Han klarerer den og han meier over en egen spiller, og der er Adrian Husby. Viktige, viktige poeng i den bunnstriden de har satt seg i avslutningen fra Kvikstad da. Den går en liten meter over den, den er ikke så inn på banen igjen mot Holte da. Så får han vel ingenting der da, han holder seg på fotene han har mot Viking Arnstad nå. Mot kjølige avslutninger fra Arnstad. Traffikk der han gir fordel. Bra dommer. Det er våkent med på den her da. Avslutninger fra Gaustad går 3-4 meter utenfor da. Det blir ikke ordentlig trykk over det, Dennis Bakke. Gaustad. Kvikstad nå da som prøver seg. Den der holden til slutt. Adrian Husby. Den Arnstad. Innlegget langs bakken. Og der kommer omsider 2-0-skåringen. Og igjen så er det... Du bor jo som er der da, Holte. Sørvik nå, venstrebakken over på høyre. Avslutningen, den har vel Husby kontroll på selv. Tre på bakre får aldri kula der da. Holden strålende, lekker detalj. Holden, se på det her da, folkens. Den der skal vi spille foten din da. Først om det er han som får sett punktum. Ja, det forsøket, det er bra det fra Lasse Kvikstad. Det går ikke.